Yeah, back me in the state! Det pleier å bli intense games på den mappen her, altså. Asylum-greier, altså. Du liker den? Det burde en sånn asylum-greier, håper man bare. Nei, egentlig ikke heller bare bruker den. Kan ikke. Fitte faen! Ja, det fant det. Det var Michael Myers, ja. Å nei! Også på den mappen her, da! Det er jævla creepy. Det er... Plutselig bare... Å faen, jeg løp inn i en vegg, jeg. Supert! Motherfucker! You got stunned, bitch! Pitte! Prøvde liksom å gjemme meg. Å, pass på! Han kommer! Pass på, dude! Meg? Nei. Å, sorry, nå løper jeg til enda inn. Og så stod noen stalker han som jeg løper på min, da. Sorry, dude, men du faen. Det var ikke meningen å lene til deg. Nå er jeg sikkert han jævlig forbanna. Det var ikke meningen, altså. Ja, ok, kanskje litt, da. Bare litt redd, altså. Ikke så veldig, bare litt redd, altså. Hvis du blir tatt, så skal jeg redde deg. Faen, og så finner jeg meg igjen, da. Du skulle etter han jævlen i stad! Jævla idiot! Vet ikke hvordan du spiller killer, eller? Du finner noen, og så prøver du å drepe dem. Ikke at du skal ha kons på meg hele tiden. Typ er sånn killer da, du bare skader deg en gang, så lar du det være. Jeg skal komme hjelp deg, jeg skal bare være ferdig med deg. Pass på, han garder meg litt, Rane. Åh, han skal la meg, pass på. Det spyr på generatoren, løp! Hvorfor gikk det meg? Nei, det er alle de tre jobber på en generator, tror jeg. Nå er han tilbake til meg. Nei, jeg holdt på, jeg er lei. Der plukker han opp. Han er sikkert redd for jeg har det der... Stabbe-greiene, sikkert. Killerne her borte hos meg. Ok. Ok, nå må vi kite. Så prøver han å... blinde den, da. Ok, ikke camp nå, da. Gå vekk. Ødelegger han den der litt, Rania. Går han bare rundt litt. Ser etter folk. Står og kikker mot meg, han går litt... Han kommer tilbake nå, ser han. Ok, vi kan prøve nå, kanskje. Hvis han ikke har kommet tilbake, han kommer ikke tilbake. Nice, takk. Bare prøve å løpe litt vekk, ass. Just need to try to get away a little bit. Kjelleren er inne der, huset er til siden her, da. Ja, ok. Ingen er opp der inne, altså. Det er jævlig vanskelig. Hva faen, han ser meg da! Gjør han? Ja, han kommer langt baki der. Han går på meg i stedet der. Å, fitte! Å, fitte! Å, det er ikke bra. Nei, det var meg han fikk. Ja, ja. Shit, ja. Shit! Han tar meg kjelleren fikk. Nei, det gjør han faktisk ikke. Å, nice. Jeg fikk en her perken, så jeg kan komme av fortere, da. Åh, det er nice. Det er helt lekkert, det. Åh, jeg lekte! Åh, nice! Kom deg vekk! Jeg vet ikke, jeg kommer ikke inn, altså. Nei, jeg skal... Hva faen? Åh, nei, han har denne driten opp enda. Han har det enda, altså. Skrotum! Jeg bare vet, da mister det, og så skal jeg på det. Han fikk meg på en huk, da, så jeg fikk meg på en huk. Nei. Den er huk rett her, så han kommer til å sette meg på den, ikke? Ok. Da skal jeg bare vente, da mister det greiene. Nei, ja, nei, nei. Der mister han det, nice. Hvor du gjør et sånt her? Hater meg ikke meg, altså. Jeg hater han selv, jeg. Jeg liker å spille sammen, men ikke mot den. Går det litt vekk, eller? Ja. Gå mot den nå, jeg vet ikke hvem han er der. Jeg kan mot de andre. Jeg kommer tilbake, Så. Han er ikke så langt unna deg. Han er ikke det. Skal jeg prøve meg nå? Det fikk meg nå. Å, nice. Jeg er så hivig nå, da. Ja, fordi han gjør det kjapt, vet du. Nydelig. Jeg vet ikke, ass. Å, der er han! Han kommer mot dere, der hvor du ble nuket nå, tror jeg.
Fader, creepy han her, altså. Plutselig så bare er han der, liksom. Få han da. Jeg så noen. Man fikk øye på noen. Ja. Der, ja. Fant med mannen nå. Enda nå, par. Se om jeg kan få heale han da. Lyst og stille. Hva faen var han her nå? Å faen, hvem er det han stalker? Det er vel ikke oss? Ikke meg i hvert fall. Det var ikke oss heller. Jeg tror han er etter han der, ja. Der, ja. Blir den tatt med i kjelleren nå, sikkert. Er den der med kjelleren? Ja. Shit. Snart ferdig med en generator. Nice. Tror vi skal vinne der. Å, faen. Han tok ikke min i. Han gjorde ikke det. Å, shit, han er rett der borte, ass. Dom, han. Hvor kommer han meg? Bare vent, han mister det greiene, tror jeg. Nice. Bakom. Langt bakom. Han staker, han svarer, han går ved ut og venter. Fitte! Å, han mistet det. Kommer nå, kommer nå, kommer nå. Løp, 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 løp. Ja. Hva faen, han ble stønnet. Han kommer etter bil, tror jeg. Nei, han løper langt oppi der. Han løper mot huset. Ja, jeg tror han er etter bil. Shit, det er ikke bra, da. Ja, jeg holder på med en nå. Åh, shit, han er litt borte der, ass. Der, ja. Det er riktig for han, ass. Jeg blir ferdig med siste generator nå, snart. Shit, det er en dør rett bak meg her, også. Jeg rekker å få opp den døren her før han kommer, da. Ja, altså. What? Shit. Ja, jeg er fucked. Jeg er så fucked. Å, faen. Det er ikke bra. Å, kom den retningen her, Arne. Han stakk fra deg. Nei, nei, jeg ser han kommer mot han. Han kommer mot han, han kommer mot han nå. Han som tok ned, vet du faen. Hvor er du? Jeg er ved døra. Jeg fant luka. Å, ja, nice. Men jeg tror du må komme hit hvis jeg sykser. Å, faen. Ja, faen. Du åpner døra. Faen. Ja. Shit. Nei, ja. Hva er luka? Den er rett på døra her borte, liksom. Å, faen. Gud, nei. Å, Gud. Å, han kommer, ass. Løp, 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 løp. Fitte, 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 fitte! Krem, krem, så faen! Nei, kom meg ut. Ok, nice. Helse ikke! Faen. Han er skummel, altså, just. Han er det, ja. Du hører ikke det jævla hjertedunket, så du må liksom alltid kikke rundt det. Hvordan klarer de å andre seg, tror jeg. Skal vi se. Jeg fant ikke noe spekt etter hvert. Åh. Hvis jeg var en av ditt, ja, han er fukt. Han er fukt. Han er fukt. Han er veldig fukt. Ja, han er det, ass. Wow. Han er du, ass. Hvis en pato finner den der... Ja. Nei, tror jeg ikke. Han er langt unna. Nei, den er ikke, faktisk. Åh, nice. Ja, der begynner han å bli puttet på kroken av nå.
Den er rett foran nesten, altså. Og så skal han ta den der først, da. Ja, den her var litt like borti der, ja. Den er rett foran den, bak til steinen der. Stopp, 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 stopp. Løp ut nå! Ja. Åh, nice. Wow, så skal han teambagge, da. Wow. Han må stå staka. Han gjorde det. Ja, ja.